Inbound marketing er en effektiv digital markedsføringsstrategi. Med denne metoden så kan du tiltrekke flere besøkende til nettstedet ditt. Du kan konvertere dem til leads og til slutt til kunder. På denne måten så kommer potensielle kunder til deg i stedet for at du driver og jakter på dem. Har du lyst til å lære mer om hvordan inbound marketing kan få virksomheten din til å vokse i 2020? Klikk på lenka under her.